Når jeg var i den alderen, så var det i hvert fall det viktigste for meg å ha det artig med det jeg gjorde. For så vidt det samme fortsatt. Og jeg elsket å være på fellestreninger og være sammen med noen, så ta med seg noen på trening. Gjør det du synes er artig, og selvsagt er det jo noen ting som ikke alltid kanskje føles like artig. Det er litt slitsomt å bli pustet litt og sånne ting også, men det er veldig godt etterpå. Så ta med seg noen og kose seg med det. Den gjør det, så tror jeg er det viktigste. Ja, jeg trente ganske variert, som også er et tips egentlig, kom jeg på nå. Og var selvfølgelig, det gikk mest i fotball og ski da, for min del. Og var veldig glad i å trene med andre, og var ikke så, jeg var kanskje ikke så, hadde ikke sånne veldig planer fra dag til dag. Det var litt sånn, jeg visste liksom hva jeg skulle, og hvilke fellestreninger jeg skulle være med på, og så andre ting jeg var med på, slengte jeg meg litt med på, så ble det jo selvfølgelig mer og mer seriøst, og mer planer og sånn etter hvert, men jeg var ikke så veldig, hverken med pulsklokke eller med planer så veldig tidlig, så ja. Jeg trente bra, og var mye aktivitet, og syklet til og fra skolen, og var på fellestreninger og koset meg med det. Så det var vel egentlig det jeg gjorde når jeg var ungdom. Jeg har jo alltid vært veldig glad i å gå skirenna da, og konkurrere. Og være på fellestreninger og ha konkurranser der, om det var hvem som kunne stå lengst på ett bein, eller om det var stafetter, eller sånne ting. Og var jo glad i å bli sliten og henge meg på gutta, og Jeg var jo veldig stri og sta, da, som alltid har vært det. Reise på liksom helgesamlinger og ha det morsomt og noe, det husker jeg. Og det er jo egentlig litt det samme nå. Det er jo, jeg elsker å konkurrere. Jeg elsker å være på samling, være med jentene og bli bedre og pushe meg selv og henge på dem foran. Så det er jo egentlig akkurat det samme tinga. Og selvfølgelig også blir det jo også, har du jo mål i sesongen med om det er noe type skirenn som er høydepunkter eller sånne ting som blir enda litt mer enn når jeg var ungdom, så tenkte jeg ikke så fælt på det hvilke skirenn i sesongen jeg liksom så mest frem til. Det var liksom like viktig med klubbrenn på Øyby som det var med et kretsrenn eller et hovedrenn. Ja, jeg har fått et spørsmål flere ganger med favorittøkt. Jeg må jo innrømme at det ofte havner på elgivsøkter. Og det kjenner jeg på at det er nok det som er favorittøkt, altså. Det er pushet bra, og ja, si en type 5x5, sånn som vi hadde i dag. Og du, ja, hvor pulsen beveger seg oppover for hvert drag, og du kan pushe oppover slalombakken og bruke både armer og bein, og helst med lagvenninner eller noen venner du er på økt med. Og ja, alt fra en varm sommerdag til en litt sånn hustrig høstkveld, så kan en elgivsøkt, den blir bra uansett.